Jeg Kristian Blummenfelt. Jeg sier alle nett gratis fart. For Metaspeed Plus-serien gir meg. Jeg glemmer aldri første gang når jeg tok på meg et par med Metaspeed. I de beste skoene jeg har løpt I. Jeg føler meg rask og selvsikker. Det som motiverer meg med triathlon, det å sette meg I oppnåelige mål og prøve å motbevise folk at jeg kan nå dem. Jeg sier aldri nei til gratis fart.